Da skal jeg prøve å dele skjermen her, og så dere får se det jeg har tenkt å vise. Ser dere skjermen min her nå? Det gjør vi, Trond. Fint. Jeg sier her at arbeidslivsfag en gave til skolene. Det kommer jeg litt inn på om litt videre. Arbeidslivsfag hos oss på Greveskogen organisert slik at elevene de kommer til oss hver torsdag, 2 timer i uka, og har praktisk undervisning i kjøkkenet på RM-avdelingen med en faglærer, og vi har også en klasse på IKT, som også er her hver torsdag på samme tidspunkt. Så vi har til sammen 2 klasser, 32 elever fra 10. klasse, fra 5 ulike ungdomsskoler. Bakgrunnen for arbeidslivsfag er at det er en samarbeidsavtale mellom skoleeier og arbeidslivsfag i Tønsberg er mellom Vestfold Telemark fylkeskommune og Tønsberg kommune, som er forankret av skoleledelsen på begge nivåer. Det begynte i 2011 som en prosjektperiode støttet av UDIR, og ble fra 2014-2015 en fast avtale. Og her i fylket nå så er den videreført uten foreløpig sluttdato fra 2019. Og basis for faginnholdet er læreplanen i arbeidslivsfag. Målsettinga med arbeidslivsfag, ideen er at arbeidslivsfag skal bidra til å gjøre ungdomsskolen mer praktisk og variert for elevene. Med motivasjon, mestring og muligheter, som er beskrevet i stortingsmelding nummer 20 på rett vei, ligger til grunn for alt arbeidet med arbeidslivsfag. Samarbeid om å få flere elever til å fullføre og bestå videregående opplæring står veldig sentralt, og det å redusere feilvalg. Og noen av dere kjenner kanskje til god oppvekst, som har vært et sånt prosjekt som har pågått i noen år. Så det er et av arbeidslivsfag, var et av tiltakene i god oppvekst. Hos oss så deltar elever fra alle 5 ungdomsskolene i Tønsberg. Det er fordelt på 8 fagretninger. Hos oss på Greveskogen så er det RM, SSR, IKT, og så har man da i tillegg på Færder, Nøtterøy, Gjennestad, videregående de andre fagene, hvor alle er representert. Rådgiverne bidrar fra ungdomsskolene. Tett kontakt mellom oss på Greveskogen og de andre skolene, og rådgiverne for arbeidslivsfag. Vi har en koordinator i Tønsberg kommune som har overordnet ansvaret, som kaller inn til møter, samarbeidsmøter 2 ganger i året, hvor vi evaluerer ordningen og deler gode erfaringer på tvers av fagretningene i yrkesfag. Organiseringen da videre er jo sånn at det er hver torsdag, som jeg sa, fra 13.30 til 15.30. Går stort sett hele skoleåret frem til midten av mai, hvor elevene har en eksamen, en praktisk teoretisk eksamen hos oss på skolen, utifra planen for undervisningen, årsplanen og hva de har gått gjennom. Arbeidslivsfag er parallellagt med tysk, fransk og spansk i ungdomsskolene, også språkfag. De har litt avspasering fordi at de bruker litt tid på å komme seg til oss og bruker litt utover ettermiddagen her. Men det er i 10. trinn. 8. og 9. trinn foregår på egen skole. Og vi har inntil 16 arbeidslivsfagelever i hver gruppe. Det er vi som har satt taket på det hos oss, at det er en klasse i kjøkkenverste hos oss.
Når det gjelder arbeidslivsfag som rekrutteringsarena, så har de siste årene vist at i 2018 så gikk 8 av 14 elever fra arbeidslivsfag, begynte på VG1, restaurant- og matfag. Alle er lærlinger som nå skal opp til fagprøve til sommeren snart. I 2019 så var det noe lavere, da var det 2 av 9. I 2020 så var det 7 av 14 som nå da går VG1, restaurant- og matfag, hos oss. De andre yrkesfagene rapporterer, for eksempel TIP og Ferder rapporterer om at alle elevene som går arbeidslivsfag begynner på VG1 på TIP, 100%. Så dette er positivt, og statistikken for fullført og bestøtt er noe høyere for arbeidslivsfagelever sammenlignet med gjennomsnittet for ordinære, de andre elevene som har gått yrkesfag og gjennomført på normert tid. Elevene gir uttrykk for høy grad av trivsel i faget, og det kan også faglærere hos oss bekrefte, at trivsel og oppmøte henger sammen. Og vi har lite skulking og lite fravær i arbeidslivsfag på de torsdagene elevene er hos oss. Et lite eksempel på en elev som nå går VG2 matfag hos oss. Hun sier at arbeidslivsfag gjorde at hun ble trygg i valget sitt når hun skulle søke videregående skole. Hun kjente skolen, lærerne og kjøkkenet, visste hvor kantina var, jeg visste hvor elevtjenesten var hvis jeg trengte hjelp. Og dette er jo i tråd med litt det som Halvor også sa i forhold til hvordan skolehverdagen vil se ut når de kommer til videregående. Hun har bestemt seg nå for å utdanne seg innen industriell matproduksjon, ta påbygg, søke studier videre i matteknologi på NTNU, og målet, det langsiktige målet er å jobbe med produktutvikling for næringsmiddelindustrien. Hun, den her eleven som heter Lise, hun begynner som lærling hos Matbørsen på Borgerskogen utenfor Tønsberg sommeren 2021, og er blitt veldig trygg i valget sitt på dette her, og begrunner valget sitt med den opplevelsen hun hadde med Greveskogen og arbeidslivsfag i 10. trinn. Så hvorfor bør elevene da velge arbeidslivsfag eller RM på videregående skole kontra det å være på egen skole? Hvorfor bør de være hos oss? Jo, fordi elevene blir sikrere på hva de skal velge. De blir kjent med skolen. De blir kjent med kanskje elevene som går på VG1 det året de er på arbeidslivsfag. Så når de kommer til skolestart høsten, så vil de kjenne igjen en del av elevene som går på VG2. Elever som ofte føler at de mislykkes i andre fag, de kjenner ofte mestring på arbeidslivsfag på videregående skole. Det blir et løft i uka som bærer de gjennom skolehverdagen. De fleste ønsker seg opp i arbeidslivsfag til eksamen, og det er status å få gå opp til eksamen på videregående skole når du er ungdomsskoleelev. På grunn av intensive undervisningsperioder så blir det mye avspasering i faget, og elevene synes det er fint å være ferdig med eksamen i mai når de fremdeles har en måned igjen av skolen. Mange av elevene som velger arbeidslivsfag og som har gått arbeidslivsfag i videregående skole, de går fra lite skolemestring til å velge linjen de har forsøkt, og de blir av og til litt kopiloter for oss yrkesfaglærerne, fordi at de kjenner skolen. De har en fordel overfor de andre elevene i klassen sin på VG1. De er kjent, de vet hvor utstyret er, og de blir litt sånn rakrygget og stolte over at de har et fortrinn da, for de andre elevene. Og det gjør jo igjen at de føler en enorm mestring. Og selvfølgelig så går det andre veien også, at i norsk og engelsk fordypning, for eksempel på ungdomsskolen, så får man sterkere og mer motiverte elever der, og slipper da de elevene som ikke er motivert for å fordype seg i det, som kan få andre valg, som motiverer de mer gjennom arbeidslivsfag. Elevene skulker sjeldent i faget,
som vi har vært innom. Det lite fravær. Og så skal vi se litt på totale antallet av elever og hvordan utviklingen der. Den går litt opp og ned. I 2018-2019 så var det 101 tiendeklassinger som, eller ungdomsskoleelever som valgte arbeidslivsfag. Og dere ser en fordeling på fagene under der. I 2019-2020-året så var det 93. I år så det 117. Her har jeg ikke fått oversikten på de ulike fagretningene, men RM hos oss har 16, IKT har 16, to fulle klasser, og jeg vil tro at fordelingen er sånn noenlunde lik på de andre som det har vært i de to foregående årene, med helse og oppvekst som ledende der med underkant av 30 elever. I 2016 så var det ca. 17 000 elever nasjonalt som valgte arbeidslivsfag. Jeg har forsøkt å få tak i noen nyere tall, men det har jeg ikke lykkes med før i dag. Men jeg vil tro at trenden stemmer, at dette er et økende tall. Så litt om læreplanen. På i forbindelse med fagfornyelsen, så har vi i den eksisterende læreplanen, den nye fagplanen blir gjeldende fra august 2021, så den har startet ennå. I den eksisterende land så heter det at arbeidslivsfaget skal bidra til at elever på ungdomstrinnet får kjennskap til fag og yrkesopplæring gjennom erfaring med arbeidsoppgaver hentet fra forskjellige yrker som produserer tjenester og produkter. Dette blir nå fra høsten erstattet med at de arbeidslivsfag undersøker elevene behovet og produserer varer og tjenester som det behov for i samfunnet og på skolen. Så fokuset går litt bort fra kjennskap til fag og yrkesopplæring, men mer et praktisk fag hvor man faktisk produserer varer og tjenester, og kanskje litt mer i tråd med ungt entreprenørskap og entreprenørielle prosesser da, i større eller mindre grad, men samtidig åpen for veldig lokal tilpasning. Men det underliggende målet er fortsatt å jobbe med å trygge elevene, få dem til å føle god mestring, få dem til å øke motivasjonen for å søke inn på videregående skole. I kjerneelementene i den nye planen så heter det seg at de skal gjøre seg erfaringer med reelle og virkelighetsnære arbeidssituasjoner. De skal bruke interne og eksterne læringsarenaer. Det betyr at læreplanen også for arbeidslivsfag åpner for at man kan og bør jobbe mot næringslivet, og til og med kanskje ut i praksis i en hverdag som er normal på andre siden av korona etter hvert. Og alt dette her vil bidra til å forberede ungdommen på arbeidslivet, som jo er et overordnet mål for arbeidslivsfag. Og bærekraft selvfølgelig er inne i det her som alle andre, både økonomisk, sosialt, miljømessig, skal være en del av hele arbeidsprosessen i arbeidslivsfag. Helse, miljø og sikkerhet, arbeidsfellesskap og arbeidsoppdrag er det andre kjernelementet, hvor det går veldig på at man skal følge arbeidslivets regler, forskrifter, etiske retningslinjer, gjøre risikovurderinger på prosesser der det behov, og skal få mulighet til å utvikle seg i beslutningsprosesser, både som leder og medarbeidere, ta ansvar for arbeidsplassen sin, vurdere sin egen og medelevers arbeidsinnsats, og bli selvstendige i jobbinga si, som jo er en kjempefordel når elevene kommer inn til yrkesfag på videregående skole, og også inn mot arbeidslivet som lærlinger og faglærte etter hvert. Men det er ikke alle skolene som tilbyr arbeidslivsfag, fordi at det er ikke pålagt ungdomsskolen å tilby dette. Det er
frivillig. Og, men vi ser vel at flere og flere skoler kommer etter. Så et lite spørsmål til dere, som dere må ta med dere, alle som jobber innenfor skole, som har en påvirkningsmulighet. Hvordan kan vi få flere skoler til å prioritere dette her, og gi dette tilbudet til elevene? Hvordan skal vi få ungdomsskolene til å se at dette, det er verdifullt for elevene, det er verdifullt for tryggheten, for de sosiale behovene, for mestringen og tryggheten inn i dette her. Så ta det med dere. De som har mulighet til å påvirke, gjør det. Og ta kontakt via Oslo Mett og meg hvis det er noen som har ytterligere spørsmål på dette. Så vi begynner å nærme oss slutten, men det er noen få utfordringer, bare kjapt. Samarbeid på tvers av skoleslagene kan være en liten utfordring. Skolekulturelle forskjeller er en styrke, men kostnaden er en utfordring, fordi at her kjøper vi ungdomsskolene plasser hos videregående skole, sånn at kommunen må ha et budsjett til dette her. Og det må være ressurser til fagansvarlig i kommunen som skal koordinere den operative driften av dette her. Og det er viktig å sikre kontinuiteten over flere år, ikke bare gjøre dette som ett års prosjekt. Dette må gå over år for å se på dette her. Og en utfordring kan være at de elever som har valgt arbeidslivsfag fremfor språk, hvis de ombestemmer seg og går tilbake på studiespesialiserende, så må de ha 3 år språk i tillegg til de ordinære fagene på studiespesialiserende. Mens de som har hatt språk på ungdomsskolen, de slipper unna med 1 år. Ja, og så er det litt her fra NOVA-rapporten, som dere kan se. Den her kan jeg, presentasjonen ligger jo her, og det er noen bilder under som viser eksempler fra praktiske prosjekter hos oss. En liten oppsummering. Samarbeidsavtalen er mellom ungdomsskole og videregående skole. Gode erfaringer fra Tønsberg og gamle Vestfold, og nå også i Vestfold og Telemark. Arbeidslivsfag er parallellagt med fremmedspråkene på deltakende skoler. Det gir unike muligheter. Elevene møter faglærerne i yrkesfag, moderne verksteder, tipp-topp utstyr. De får kompetanseutvikling, de får faglig fordypning innen den retningen de ønsker å fordype seg i på restaurant- og matfag. Og vi har et forkurs til VG1, er det mange elever som har sagt at dette her er. De blir forberedt til VG1 på yrkesfag på en veldig god måte. Det gjør at de tar bevisste valg og unngår feilvalg. Det er åpenbart rekruttering til yrkesfagene, uten tvil. Og det er viktig bidrag til fullført og bestått på normert tid. Så her er det litt sånn eksempler fra ting vi har gjort, og hva de andre fagene gjør underveis. Så her ser vi at alle fagene er representert. Så det var egentlig det jeg hadde. Da har vi kanskje tid til noen spørsmål. Det skal vi ha, Trond, og jeg må jo si det sånn at det har gitt skikkelig fart på chatten her slik, så dette har engasjert de som sitter og hører på. Ja. Et sånn praktisk spørsmål som kom først her slik, det sier noe om 2 timer i uka. Hvordan har dere da løst dette med praktiske aktiviteter, altså lage ting, eller har dere hatt større bolker? Det er litt varierende. Noen ganger så har vi små prosjekter eller prosjekter som går over lengre tid, men vi har også gjort avtale med elevene om og holde på litt lenger utover ettermiddagen, gjerne både til 17:30 og 18:30, og så får de heller fri påfølgende uker. Sånn at vi får litt mer tid til et mer større prosjekt, for 2 timer er veldig kort tid hvis man skal komme i gang, utføre et arbeid og vaske og rydde opp etterpå. Det er ikke mye tid. Helt klart, det var antagelig det som var kommentaren til denne som spurte om det. Og så er det en annen som spør her slik, om elevene i arbeidslivsfaget er organisert i en egen gruppe, eller går de inn i de vanlige VG1-klassene? De er organisert i en egen gruppe. Det er de.
Hva med opplæringen? Følger de i utgangspunktet restaurant- og matfag i ditt tilfelle gjennom hele året, eller har de muligheter til å bytte fra den ene til den andre? I utgangspunktet så skal hos oss så skal de følge den fagretningen de har valgt hele året. Men selvfølgelig så er det noen etter noen uker som finner at nei, dette var ikke noe likevel, så vi har lav terskel på å bytte hvis noen føler at dette var ikke noe, eller noen at andre vil komme inn til oss som har prøvd helse og oppvekst, for eksempel. Mens jeg vet at andre skoler rundt omkring i landet organiserer det på helt andre måter, hvor de har for eksempel 4 uker på hver fagretning. Akkurat. Så det er åpent for lokal tilpasning. Ok, ja. For det er da kommentarer her også. Burde det ikke være slik at ungdomsskoler kan velge å ikke velge arbeidslivsfag? Har du noen tanke på hva skyldes at enkelte skoler eller enkelte kommuner velger å ikke tilby det, foruten økonomien som du så vidt var inne på? Ja, jeg tenker at det handler noen steder om ressurser og kunnskap. Kjennskap til fagområdene. Vi har en jobb å gjøre med å informere ungdomsskolene om valgmulighetene og at hvordan man kan organisere det. Jeg tror noen er redde for å dra det i gang fordi de har for lite kjennskap til hvordan det skal organiseres. Er det da slik at det bestandig er et samarbeid mellom ungdomsskolen og videregående skole, eller kan man velge å ha arbeidslivsfaget bare på ungdomsskolen, for eksempel? Man kan velge å ha arbeidslivsfag bare på ungdomsskolen, og det er mange som har. Tønsberg var først ute i hele Norge med å gjøre den modellen hvor Tønsberg kommune kjøpte plass til 10. klasse. Så det er mange steder i Norge, vi skal ikke lenger enn til Sandefjord kommune her i fylket, hvor de har alle 3 årene inne hos seg på ungdomsskolen. Men at de bruker da hospitering i bedrifter som en del av arbeidslivsfag i 10. trinn i stedet for. Og for oss som utdanner yrkesfaglærere, hvem er det da som underviser når de bare er inne på ungdomsskolen? Ja, det er ofte mat- og helselærere og lærere som har ledig ressurs i timeplanen sin. For det er ikke... Vet dere hva? Jeg må avbryte, for her går brannalarmen på skolen og evakuering av Greveskogen videregående akkurat her og nå. Strålende, tusen takk skal du ha, Trond. Kom deg ut, jeg håper det ikke brenner. Er det flere spørsmål, så send e-post til meg, så skal jeg svare som best jeg kan.